Sodom og stund nummer 3. Deuteronomy 3:16. Deuteronomy til 5. Mosebok. Her sier Herrens munner så: There shall be no whore of the daughters of Israel, nor a sodomite of the sons of Israel. Vi tar det i Sodom og stund nummer 2 at Herren flokkar sodomittarna saman vi de som så lagt nirri at de hava djaura sex. Herren tåser om de tingene og i neste andadrotte, han flokkar det saman. Og her flokkar Herren tikkun som gautekkat her, og som djeva tikkun ut i at her. Han sier så løys, Deuteronomion 3:16. Det skal ungen håra være av Israels døtron, etla en sodomittur av Israels sonon. Ungen håra, ungen sodomittur. Så snart ser Herren på hans tingene her. Hatt ikke en alternativ luftstøyler. Hatt det svøynarøy, ungen anna. Svøynarøy og sint. Hervelig sint. Lauser vi i Sodom stund nummer 8. Hervelig sint. Som Herren øytet for bøyer fire. Det skal ungen håra være av Israels døtron, etla en sodomittur av Israels sonon, herra løkmaur, herra borgarstjør i havn, herra bispor. Vil det hava landet eversvom vi håron? Det det langt. Andre for koner enn hår i landet nå. Ongen vil tjonarskapslyfte langur. Det røyma akkurat som ongen. Det skal ongen håra være av Israels døtron, etla en sodomittur av Israels sonon. Så stanser Herren på at det her. Han flokkar djaura sex saman vi sodomi, han flokkar hårer saman vi sodomittar. Hatt ikke en fullkomlig alternativ sånne luftstøyler. Det er det ikke. Det er det ikke. God skapte Adam og Evo. Og han sier, han valgsikna i det, bedt deg fjölkast. Til det som kynsluvi til. Annakort du en mevor, eller du en kona. Hev du en slanko frammanfyrir, så du en mevor. Hev du et hål her som mennene har slanko, så du en kona. Og slankan skal inn i hålet. Kvoi? Hva tilgången? Hva møyningen? Ja, men her nekka innanfor som er det møyluif. Det det som hatt det til, ikke annet. Det det som hatt det til. Hatt det ikke rekreasjon, hatt det prokreasjon. Hatt det for 18 av året. Hatt det for et turskalt øye bøten. Hever du slanko framfyrir, så er du mevor. Og tunn slanka, hon atla til, hon skapt til. Jeg være saman vi tunne kono, angonøren. Hatt det ikke atla til nek anna. Og ungen enda tarmur i veren er et kynsorgan. Er et kynsorgan. Hvor den øyneste enda tarmur i heimen er til afførning, ikke annet. Det hva det er. Til afførning, ikke annet. Ta et var menn er saman, så er det svinaroi. Og han sa hva til å gjøre. Det er ikke normalt. Det er ikke naturligt.
Det har ikke kinsluv sammen. Tar svoinast. Tar svoin. Det hva det gjør. Og det en hervelig sint, her lagt meg over. Hervelig sint. Det det som God sier om at det Og God Roma for tikkun, det kan si at tikkun. God Roma for ES. God Roma for Obama. God kommer at døma tikkun. Hvis det ikke venter om, det kan si at tikkun. Tid vita bedre. Tid vita bedre. Tid vita bedre. Du varst bedre, har lagt meg over. Du varst bedre, Galle. Bisper, du varst bedre. Skulle skamma det kunne av. Jeg vil omgang bisp. Jeg vil omgang løkmann. Det kunne vente det kunne om. Det var det kunne. Kjør så vel.